Møt meg på Fåberg, baby, der lågen renn. Sett deg på bussen til Gausas brem. Nå skal vi jobbe rassel av oss, gutta. Hæ? Nå skal vi jobbe rassel av oss. Det ikke snakk om at noen ikke skal gå og komme nå. Nå det bare å løpe. Det sånn det blir en annen gang her. Så får vi egentlig streke av opp her og si at det ferdig. Så har vi gode innbyttere, for da får vi helt sikkert. Carl Christian, første hjemmekampen i Fåberg-drakt. Du skårer et mål og kom med en assist. Hvordan følelsen etter kampen? Det er godt. Hva gjør at vi vinner? Innsats. Hardt arbeid. Ja, du viser god innsats ut på her selv. Er det en sånn type spiller vi kan forvente oss av det? At det er mye kjemping og mye muskler? Ja, det er det. Hvorfor Fåberg? Det ligger som en trivelig klubb, og mye bra folk her, og mye kompisere fra Fåberg. At du kommer hit. Ja, oss går inn i sommerferien, så har hatt en bortekamp, men siste hjemmekamp 3-1 over Kvikk. Satt langt inne, eller, Jostein? Ja, jo, kanskje det, så blir det jo ikke spesielt enkelt da, når man får en utvist og vi spiller 10 mot 11. Så da må vi jo justere litt, sånn strukturelt. Så er det tredje kampen på 6 dager, så det viser jo bare hvor utrolig godt trent vi er. Så det fløt ikke helt i dag, men det lever vi med. Du, vi har en debutant ut på her, Sevaldsen, oksen fra oppi, lenger oppe i dalføret her. Hva er det som Carl Christian tilfører Fåberg fotball som vi har manglet, Karus? Nei, han har jo en utrolig fysikk da, og så har han fart, og når han blir enda mer litt venn med ben, så blir han enda mer livsfarlig. Men han har jo et mål og en målgivende på de minutterne han får spille, så er jeg jo kjempefornøyd med det. Men det er jo en kraft bak oss avgått. En står for en assist, skårer et mål, Jos, og så er også Meldal her. Og så har vi godeste Sindre Bjerkeli, som blir kåret til banens beste. Gode nye spillere inn på Fåberg. Ja, altså, vi har noen som forsvinner i sommervinduet, og da er det som alltid før å prøve å erstatte de med noe som er minst like bra eller bedre. Ikke noe kritikk til de som forsvinner, men når vi henter nytt, så må vi ha noe som gjerne har ferdigheter som vi ikke har i dag, for det gjør at alle de andre i prestasjonsgruppa må heve seg, og da driver vi utvikling. Nå skal vi ha en bortekamp før vi tar sommerferie. Tar vi 3 på rad, eller? Altså, vi går alltid på banen for å vinne, så selvfølgelig er det målsettingen. Vi reiser jo ikke til Tynset for å ikke tro noe annet, men så vi gleder oss til det. Sist, Karus Bakken, du jobber jo en god del med keeperen våre. Gjør en god kamp vår siste skans i dag også? Ja, han gjør en kjempekamp, Martin. Han er 17 år og spiller med autoritet og selvtillit og gjør jobben sin. Har fine inngriper både i feltet og ute et par ganger her og kastet seg ned. Og ja, sammen med Svenkerud og Mevan så har oss tre kjempegode keeper. Når jubel høres fra jordens stad. Jeg vet nok at det vil gjøre deg glad. Vi vil alle sammen ta deg godt imot. Du vil finne lykken fra det du forlot.